Nå sa det, det trenger ikke å påvirke noen ting, annet enn hva vi spør offensivt. Samme bakgrunnfyrer som jeg tippet, det er Jeppesen, nei, venstre bekk, Gjelsvik høyre, masse fart, begge to. Ikke av verdens posisjonering, og helt ok med ball. Stoppere, to Bræsar, som er duellsterke og temposvake, Akselsen og Kristiansen. Tre på midten, Egeberg i bånd, temposvak, bra med ball. To indreløper som er jævlig bikkjer. Nummer 11 er en av to beste spillere av deres. 20 målpoeng som indreløper, Martin Mathisen. Andre indreløperen er skikkelig harabikkje, Torbjørn Dahle Nilsen. Treo på topp, to raske kanter. Viktor Wikstrøm høyre, rask, god 1 mot 1. Venstre kanten, deres beste spiller, Martin Norseth. Vil inn og skytte i lengste, hvis vi ikke fikk med seg det på torsdag. Og så er det feilvendt spiss, som svensken. Han er tung å komme rundt. Stor rumpe på ham, gammel hockeyspiller. Men han gjør ikke så mye mål, men han er stor og tung. Det er Blaker. I tillegg så har han noen trekk, men det kommer jeg tilbake til på dødball og sånne ting. For oss selv, litt kniving om laguttaket den gangen her. Det er jo litt greit å ha spillere klare. Vi må velge 11. Og i dag så er det Thomsen i mål. Nilsen flyttes ned på høyrebekk, Stian, Chris, Marius, Simon, Hopen, Armin, Julia, Kim, Bakti. Kim og Marius kommer til kamp, så jeg tar gjennomgang med dem der. I tillegg så har vi Henning, vi har Mergim som har meldt seg klar. Spis litt smertestillende og prøver. Markus, Ovar, Tolo. Måte å angripe kampen på, offensivt. Det har vært mye gjentagelse nå, gutter, for vi har hatt en del hjemmekamper på dårlig gressbane. Det er det vi skal spille på i dag, og vær forberedt nå. For de som ikke har pakket 7-8, ta den der lille turen nå, og ta med det parret. Vi må spille over motstanderen i starten. De orker mest i starten, de ønsker å ligge lavt, de ønsker å kontre. Og som jeg sa sist, vi skal ikke være noe drillo, men det handler om å være smart i forhold til hvor vi ønsker å få bruddet våre, hvis vi skal ha brudd. Og det er selvfølgelig da på siste tredjedel. Så første kvarter i 20 minutter nå, skal vi løfte ballen over dem, uansett om de ligger lavt. Vi prøver å få slått opp fra venstre her, breier seg ut, slår opp. Julian, nå skal du sleike krittet når du skal slå opp, for du skal i duell med han raske bekken. Du knuser han i duell, og vi vil ikke ha han på løpetur. Vi vil heller ha han treige stopperen på løpetur. I tillegg, vi kjører opp bekk, så vi har bra kontroll. Vi har indre løpet på ballside. Vi har spis, vi har Simon eventuelt, ser han litt hvordan det ser ut inne der. Kjører inn hopen, motsatt kant. Da er vi tighte som faen, vi har den lille bølgen der. I tillegg så drar vi inn Nilsen, og så har Chris kontroll, tar du spis. Får ikke Stian slått dem opp, send tilbake til André og push ut. André fører frem, og så er det han som slår opp. Det er mye bedre at ballen går utenfor sidelinja, enn at den havner og skim brenner her inne. Mye, mye bedre. Få satt den duellen breit nok, så har bekken dem sin duell. Da får de ikke brukt farta hans, han har ikke duellkraft, og så må disse stoppere ut på løpetur. Det liker de ikke. Klarer vi å få til noen gode herfra i starten, så får vi dødball, som igjen kan gi oss gode sjanser i forhold til at de kanskje ikke har sin beste keeper i mål. Vi må ha mest mulig trøkk rundt ham. Gjenvinner vi her, gutter, så er planen videre. Her, bakromsløp, bakromsløp, bakromsløp hele tiden. Vi må ha i hvert fall to stykker som hele tiden truer bakrom. Hele tiden truer bak dem, fordi kan vi slå oss rett igjen, så er det jævla fint. Men jeg tror de er livredd, for eksempel Kim. De kommer til å dekka ned fra 25 meter og inn her, så er det skudd. Skudd, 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 skudd. Få fyr på. Alt kan skje på banen. Følg opp returer. Men dere kan gjerne kombinere også, siste tredjedelen her, ikke noe problem å få brudd der hvis vi er tøffe i gjenvinninga. Men de ønsker å kontre, så vi må angripe med balanse. Vi snakket litt om det i pausa sist, at Simon tar tak muntlig nå, som ligger i balansen, får med seg stopper og motsatt bekk i fire blokk, så vi er klare for eventuelt kontering imot. I perioder så må vi sikkert prøve å tre oss litt igjennom, men vent med det til vi har spilt 25 minutter. For da har det gått ned litt på energien hos Blaker. Høla blir større, mellomrommet blir større. Hvis vi får Kim til å true, så kommer det til å være livredd, kommer det til å være mellomrom ved siden av ankeret. På begge sider, ikke både Hopen og Armin. Hopen, pass på at du ikke blir så brei som du ble mot Eidsvoll-turen. I dag så møter vi et lag som ligner veldig på Årnes. De er mye bedre, men det ligner litt sånn formasjonsmessig
og spillere. Da trenger vi deg inn mer sentralt, for de ønsker å kontre. Da får ikke du hjelpe oss herfra ute. Selv om det offensivt ga oss litt med deg, så får du forhold til dobling og vinkelpassninger i bakken. Så det er sånn jeg ønsker at vi angriper i starten. Det handler om å være kynisk, det handler om å spille etter forholdene. Det handler om å spille etter forholdene. Defensivt så er det ikke noe nytt. Da vi går ut i høyt press i starten, da vet vi at dem slår langt. Kim deler side og jager stopper, kanter, Julian Bakti, ikke stell dere ved siden av bekka. Ligg litt inne, la dem heller spille av bekken og få slått opp på mellomrommet, ikke sant? Står vi etter med midtbanen. Det som er viktig, boys, når vi går i høyt press, hvis vi ser sånn her ut, i den trekanten der, og så den firer bak, når den langbanen går, vi tre som er her, pluss kanta, ikke stå og se på, fy fader, den passningen var fin. Da mister vi sekunder. Da er det dem tre på midtbanen hos dem da, dem bare jager etter. Og er de først på valgen her da, så er vi 4-4. For de jukser litt med kantene sine. Det er litt sånn Tom Nordli Rosenborg-kanter. Så bruk de sekundene nå, fra ballen, altså han begynner å trekke opp han stopperen eller bekken eller hvem det er. Bruk sekundene på å tilegne oss en posisjon som gjør at vi kan vinne andre ball. Jeg tror både Stian og Chris feirer han svensken i luftdueller. Men det er ikke alltid vi får hedda dit vi ønsker. Vi må uansett ha folk der og kunne hedde til. Så da er det bare å komme seg inn og ned. Hurtig som fader. Ikke feilt å legge seg lavt på en plake. Blake er et undervurdert, gutter. Alle sier at det er et lag som ligger lavt hele tiden og er et kjøttlag. Vi ligger mye lavt i også. Det er ikke noe negativt, så lenge vi har kontroll på kampen. Flest mulig bak ball. Og at vi ikke tillater rommet mellom oss, eller bak oss, det vil si bakrom og mellomrom. Vi må være tight som faen mellom lagdelen. Hva gjelder å gjøre den jobben skikkelig, altså. Mot Kisa, meget bra på den jobben. Mot Årnes, meget bra på den jobben. For da møter vi lag, vi er gira selv. Og så møter vi Skedsmo-turen, og så er vi litt halslekke. Det går ikke i dag, det går ikke i dag. Vi må ned, inn i rammen når vi trenger det, og vi får beskjed av Chris eller Stian eller Nilsen eller hvem det er. Rett i rammen, så hviler vi heller der. Skyver vi. Kim stenger vending for oss, sånn at den må enten gjennom bakerste stopper eller keeper. Da har vi mer tid å skyve på, som gjør at vi ikke blir så slitne. Så er det dødball. Det er litt mer komplisert i dag enn det pleier å være. Vi får prøve å følge med her. Først er defensivt. Det er herfra og opp. Det er 16-meterstreken. Hopen, zone 1, Stian, zone 2, Julian, zone 3. Bakti, du skal ha rommet her. Chris, plukkemann, 21, Nilsen, 11, Marius, 2, Simen, 14. Det må plukkes ut. Dere plukker menn. I tillegg, Armin, nøye på rommet her nå. Ok? Så ser jeg litt an hvor mange de setter opp i retter, om vi også drar ned Kim, så at vi får dekket det skikkelig. De har pleid å ha gjort sånn her på corner. Slå herfra, denge folk inn, og slå på Mathisen der. I tillegg har de hatt et trekk tidlig i sesongen som går ut der, og i tillegg så er det sånn Blake spesial fra 2000-tall. Slå med luft på bakerste, hevde inn, og så trøkke inn. Så vi er forberedt på den. Julian, da må vi stå klare i zona vår, ikke sant? Med riktig kroppsstilling, og oppe og sprette. Da er det bare å klinke på tenna ut av kjeften. Ta ut den. Bakti plukker der, Armin har retur, i tillegg så har Nilsen nummer 11. Mulig at de snur om på det i dag, at det ikke er han som skyter, at de tar, for eksempel i vår gruppe, at vi hadde sentret Marius en gang, sånn at de tar en litt lenger bak i køen i forhold til å score mål. Det kan fortsette. Så vi må være på med lokk i dag også, for de her skal faen ikke slippe mål på noe trekk. I tillegg, korridor frispark av dem, så lenge han går på 16, dunker de inn alt. Stenger inne, Mathisen lurer opp, ball langs bakken, bang. Det er det samme rollevaktig. Sant? Det er bare å ta ut rommet her så den er stengt, og så har vi armen, stenger den. Ja. Offensiv dødball. Vi prøver, vi tar ingen av variantene våre i dag, det kan dem inn og ut. Prøver en ny igjen, Simon. Slår over på Julian. Julian, du kan starte her ute, på yttersiden av Fredrik, Stian, Chris og Hopen. Simen slår den med rista si. Armin stenger keeperen så han ikke får gått ut bak. Slår vi nå på Julian.
Hedde ballen inn igjen i en 1-mot-1-duell der. Da skal du gå så høyt du kan. Prioriter nå ikke være i ubalanse. Kom deg i balanse, for Hedde har ballen inn i området her. Da kommer det fire karer inn her, og det skal blåses i mål. Tillegg av Kimi Rettur ligger den med Marius og Bakter. Det er vårt trekk i dag. Ellers så ser det sånn ut. Kim og Hopen innover skuddet fra hver sin side. Folk trøkte han keeperen litt i dag. Nilsen, Stian, Julian, Chris. Kjører han Julian en gang, eller? Kjører han en gang, ja. Ja. Skårer vi kjører to. Uansett hvilken side. Hæ? Uansett hvilken side. Det er uansett hvilken side, ja. Men kjører vi på første corner. Og så er det vanlige corneret. Det er Kim og Hopen. Fyller med Fredrik, Stian, Julian, Chris. Ligger med retur med den som ikke slår pluss Simon. Marius og Bakti igjen på midten. Armin på keeper. Bytte på pakke litt da, kanskje. Hæ? Vi bør kanskje pakke litt da. Det er lurt med keeperen helt sikkert. Keeperen, ja. Og da trenger vi ikke å ha hjert keeperen. Hopen. Hæ? Hvis du ser at nå pakker vi inn, så hvis du føler at marginen for å bomme på den klinga går ned ved å slå hardere, så bare slå den løst. Få den inn der. Gulan går høyest av alle. Pluss at vi har bra med fysikk. Vi setter opp kasta våres. Hopen palmer inn på Julian. Vi skal i hvert fall ha Kim, Armin og Bakti inn bak ham. Få trøkt inn disse nå. Vi har skålt på ett langt kast, og det var noe blake i forrige gang. Den tappte vi. Eneste hjemmekampen vi har tapt i år. Det er det rundt dødball. Skru på huet på dødball nå. Det er ikke noe hvilestasjon. Stian, Nilsen, Hopen. Åpne kjeften og dødballen, når den oppstår, så er det bare å begynne å dele ut oppgaver. At folk er på her. Vi skal ikke ha noe baklengs på dødball, vi. Greit. Det var det. Ellers har jeg ingenting annet taktisk. Få fylt på han keeperen opp. Få teste han litt. Om det er 30 meter oppen, så er det bare feie på. Sant? Fyll på returer. Armin er flink der. Ha trua nå på at vi kan gjøre mål. Grunnen til at vi skal ut i høyt, det er for å komme en gang i kampen. Kan vi få et godt prøv, en sjanse i starten, så er det nydelig. Når vi står og slår de lange i starten på Julia, brett som sagt, er vi tøffe i gjenvinningen der da, kan vi få et fint prøv. Kanskje vi tar tidligere ledelsen. Kan vi bli liggende under da? Ikke ned med huden og hjelp hverandre. Humør, positivitet. Vi har en 90 minutter fotball av sesongen. Bruk det. Vi kommer til å ha det jævlig gøy i kveld. Men vi skal aldri ikke stå igjen og si at nei faen, vi klarte det ikke selv. Vi klarte det ikke selv. Vi skal vinne det der nå. Den siste matchen. 8 siste kampen skal være seier. Vi mangler en, det er den i dag. Spørsmål? Nei. Da drar vi om 5 minutter. Pakk ned det dere skal ha med. Alt felles utstyr tar vi med. Ut på banen og titte på den, og så fikser vi litt utstyr, og så er vi klare til å skifte.